kommer tilbake til en ny video på min kanal. I dagens video så tenkte jeg å filme en julegavevideo. Denne videoen lager jeg kun fordi at dere har ønsket den, og jeg synes det er gøy å lage og se på. Jeg er utrolig takknemlig for alt jeg har fått, og jeg er bare veldig, veldig fornøyd, og ja, jeg er bare utrolig takknemlig. Jeg tenker at jeg egentlig bare kan sette i gang, fordi at akkurat nå så er jeg ganske lei av å sitte og filme. Siden jeg nettopp har filmet denne videoen, og mikrofonen på kamera ikke var på, så har jeg filmet på nytt, og jeg tror ikke jeg har så mye stål på kamera heller, så det er jo kjempebra. Jeg tror egentlig jeg bare startet med ting og smink og sånn, og så vet jeg ikke helt om jeg bare lager lookbook med klærne til slutt. For det synes personlig jeg er litt gøy. Men vi kan egentlig bare sette i gang. Jeg har fått dette setet her fra NYX. Det er et Ready Prep Go set som inneholder alt fra primer til settingsmarer, liquid highlighter, pudder, brow gel, mye sånn her. Dette setet her synes jeg er veldig, veldig praktisk, og jeg har allerede fått brukt en del, og jeg er veldig, veldig fornøyd med det her. Jeg har fått The Finest Facial Mask Duo fra The Body Shop, og det er et set som inneholder to ansiktsmasker, en glow mask og en plump lip mask. Jeg har allerede testet ut glow masken, og jeg elsker å teste ut nye ansiktsmasker, så jeg gleder meg til å teste ut plumping masken, og jeg elsker nye ansiktsmasker, og har veldig, veldig lyst på dette setet her, så ja. Jeg har fått verdens fineste highlighter, og det er en Vivid Baked Highlighter fra Make Up Revolution. Denne her er i Peach Lights, og denne her er sykt fin, og jeg elsker meg litt av den her. Så denne her er jeg veldig, veldig fornøyd med. Jeg har fått et set fra Sephora, som er Sephora Favorites. Og denne her inneholder en del forskjellige ting. Den inneholder en eye pencil fra Make Up Forever, en lipbalm fra MacAdams, en ansiktsmaske fra MacAdams. Og jeg har sykt lyst til å prøve den, så jeg gleder meg veldig mye til å teste den. Jeg har også fått en sånn svampgreie som jeg ikke vet helt hva jeg er. Og en mini-versjon av The Real Mascaren fra Benefit. Jeg har fått et set fra Clarins, og det er et sånn øyesminkesett. Det inneholder en mascara, en kajal og en eye makeup remover. Og så er det også en liten sånn toalettmappe oppi der. Jeg har også fått et tilsett fra Clarins, og det ser sånn her ut. Dette inneholder alt fra lipgloss til lip oil og... Ja, dette inneholder en del forskjellige ting. Jeg orker ikke gå gjennom alle tingene oppi den her, men det kan du se. Jeg har fått et duftlys av lillesøtteren min, Liana, som hun har pyntet selv, og det her lukter vanilje, og ja, det synes jeg var veldig, veldig søtt gjort av hun. Jeg har hatt lyst til å prøve ut L'Oreal sin Hydra Genius en stund, og nå får jeg endelig gjort det, siden jeg fikk den her. Den her er i typen normal til kombinasjonshud, og den her passer perfekt til da min hudtype, så den her gleder meg til å teste ut. Jeg har fått noe sykt kult, og det er sånn der Lightbox. Den her tror jeg er fra Klaus Olsson, og den her er veldig, veldig kul. Det er sånn boks som du liksom setter inn bokstaver og skriver det du vil. Og så tar du den på, og så lyser det på en måte. Jeg klarer ikke å forklare det, men dere skjønner sikkert hva det er. Jeg har sikkert sett den sånn før. Jeg orker ikke å ta den her ut av pakken igjen, fordi at... Ja, jeg orker bare ikke det. Jeg har fått en gullklokke. Når jeg sier gullklokke, så mener jeg ikke at den har ekte gull. Jeg mener bare at fargen er gull, altså. Jeg er fra merket Mango, og den var veldig, veldig fin. Jeg er egentlig ikke en person som bruker klokker, men den her tror jeg faktisk kommer til å bli brukt en del. Jeg har fått noe veldig praktisk, og det er et teknikk best in show sånn palett, og det er alt fra contour powders, blush, highlighter, pudre, color correctors, og ja, contour, cream contour, og ja, mye forskjellig. Når jeg bært alle tingene bort, så klarte jeg mest i pakken, så den ene har dessverre knust. Det var veldig dumt. Jeg har fått et set fra Hollister, og det er et sånt parfymesett som inneholder body lotion og parfyme, og det her er Hollister California Wave 2. Og denne lukter veldig, veldig godt. Jeg har fått en sykt kul ansiktsmaske, og den er fra Lush. Det er sånn jelly mask. Denne tror jeg har blitt litt sånn på en måte varm, eller noe sånt, siden det har blitt litt sånn væske oppi. Men denne går vekk etter hvert, sikkert når jeg bruker den. Men det er sykt kult. Denne er i typen 1000 millihelens. Og den er grønn, og den er veldig, veldig bra. Jeg har ikke tatt den ut, men jeg tror den er veldig bra. Og det er sånn sykt kult, for det er sånn gel. Jeg har fått en leppestift fra NYX, som er NYX Lingerie i fargen Beauty Mark. Dette er litt sånn mørk farge, den er egentlig ganske fin, og jeg kan allerede se for meg flere looks jeg kan bruke den her i. Jeg har fått en til parfyme, og dette er Ariana Grande sin parfyme. Denne her er i typen Sweet Like Candy, og den er ganske søt med veldig god lukt, og den ser utrolig fin ut. Denne parfymen her elsker jeg. Jeg har fått en badebombe fra Lush, denne her er i fargen faktisk i lukten, eller jeg vet ikke hva det er, men denne heter i alle fall Nevermind The Ballistics. Jeg kan sette inn bilder av hvordan den vil se ut, som ikke jeg har tatt selv, men det henter fra Google. Så det vil være på skjermen nå. Jeg sparte det beste av sminke til slutt. Og det er sminkeprodukter som jeg kjøpte på Sephora. Og ja, vi kan starte med det som jeg fikk tårer i når jeg ble sykt glad på deg. Og det er Kat Von D Shade & Light. Altså, jeg har hatt lyst på deg dødslegge, og nå har jeg endelig fått det. Og det her er dritfint, og jeg bare elsker det her, og jeg har prøvd det ut, og det er sykt bra. Jeg er bare sykt glad på at jeg har fått det nå endelig, og jeg har hatt lyst på det her så lenge, så ja.
Jeg fikk også Born This Way Foundation fra Too Faced, og denne er et sykelig prøve ut, og denne er medium til full coverage, og det er perfekt, for det er akkurat sånn som jeg vil ha det. Faktien er sykt fin, det er sånn frosted-aktig glass, og det er veldig, veldig fint. Fargen jeg har er i porcelain, og den er ganske bra, eller perfekt nesten. Men den er bare hakket mini litt mørkt, men det gjør ingenting. Men denne foundation her elsker jeg, den legger seg sykt fint, og du får sånn dewy glødende resultat av den. Den er veldig, veldig bra til å bruke sammen med NARS i sin Radiant Creamy Concealer. Pakningen på denne her er også sykt fin, jeg elsker denne, og som sagt så legger den seg veldig fint sammen med denne her. Det blir sånn fin glødende dewy look. Hvis du finner disse produktene her, så anbefaler jeg deg å kjøpe dem og teste dem ut, selv om de kanskje er litt dyre, men de er dritgode. Nå har vi egentlig bare klær igjen. Jeg tror jeg lager en lookbook med alle klærne, så dere vil se klærne nå etter det her. Men jeg er veldig, veldig fornøyd med alle mine gaver, og jeg er sykt takknemlig for alt jeg har fått, og ja. Grunnen til at jeg må gjøre det på den måten at dere bare får se lookbook der jeg ikke kan snakke, er fordi at jeg har ikke strøm på kamera. Og jeg orker ikke å styre meg med det her nå, så... Men jeg håper dere likte denne videoen. Gi den et tips, legge inn en kommentar og subscribe hvis du likte den. Så snakkes vi i neste video, og ja, ha det!